Hei tid, nå får jeg at gjøre et Q&A-video, og det kommer å være cool, nettopp. Vi ses. Jeg har finnet noen spørninger, men ikke noe hver. Jeg vet ikke hvor at folk er så smegen at spørre. Men... Yeah, let's fair. Første spørning går hei. Så sier bara hei. Og så det annars spørning går. Du tryggvande? Og det kommer anna på hva tryggvande betyr. ja, altså, jeg trykker vi på god og alt det der, men jeg kan ikke kvistje og kvistje et eller annet å møte hver eneste sånne der eller nærte seg. og det er ikke noe spesiell grunn for det. Jeg har ikke kunnet gjøre det, men jeg vet ikke. Jeg vet faktisk ikke hva jeg gjør. Ikke gjør det, men jeg. Næste spørninger. Når skulle de flytte atter? Og til å være til Runavika. Jeg bygger vi noen tjattler til Svea foreldre som bare nå. Det er en god spørninger, men det går ikke fremme. Men vi gleder oss om Lattland ikke å flytte. Her mangler jeg synder enn å gjøre. Øys, nå ble vi gjort det. Her mangler jeg synder etter å begynne å gjøre. Og ja, vi vet ikke ordentlig helt. Vi tar på bare at vi er til jøler. Et eller annet jøler. Fjorde spørninger. Helt sjekk. Ja, det har vi. Sjølvandet, nødvendig. Ja, jeg har sjøk, og jeg har vært sammen med henne i 3 år. Jeg har vært 4 år i 28. Eller 28. Februar. En deilig medover. Det må jeg si, ja. Og så kommer en annen spørning. Skal du kjøpt heva bød? Jeg tror jeg kjører en svære på der. Det er nok så riktig å svære på. Jeg vil gjerne heva bød. Jo, det vil jeg. Men... Ja. Det här är en affär. Man får alltid en spårning där man närskast i ett läge ersätter. Så följtligt vill jag ha bött. Och så är det annars spårningar. Ja. Kvar är du från? Jag är från Havn. Och ungefär. Nej, vad? Jeg har, ja, jeg født og oppvoksen i Havn, og ja, jeg har røtter og i Undafjør, hva sier man? Og norskala, Godlafjøret, ja, you name it, all around the Faroe Islands. Hvordan gammel du? Ja, jeg 0-3. Nei, jeg 30. Ja, jeg ble 30 i år. Og ringeren kom ikke på. Shame on you. Shame on you. Ah, sørste spørninger
Ers du grönländare? Nej, ers du är flänig efter att man är grönländare, men jag har så ofta funnits en spårning. Jag har så ofta funnits en spårning om er grönländare. Nej, det är inte. Jag har inte vid Grönland att göra. Jag är 100% föringar. Och ja. Jag kan köra via min egen så just lät ut. Ja, jag finns så där vi ofta när jag spår ner gyn och Sverige är alltså tyvärr. Det är en ekva grönländska är så penar. Och känner en ekva grönländare så yes. Hade jag var så sista spårningar. Vi ses the next one. Bye bye.